De er sterke altså. Svære. Det er ikke noe vi har enda tidligere.
Thank you.
Thank you.
Juist. Gracias.
litt fram, Jakob! Litt fram! Thank you.
Mots!
Mats, da sier jeg det på fjerde gang. Følg med nå. Ta ut, og så klarer du å finne noen. Ja, pappa,
Der ja, Daniel, bra! Det är så bra då här. Det är så bra. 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 Det är så b